Is it? Du er våken. Hvor lenge har du sovet? Bare noen timer. Men det går fint, det. Altså, bare slapp av. Nei, da! Sitt deg ned der! Ok. Det her er mitt område, og det er ditt område. Ok. Det er sånn det må være. Når jeg liksom har legt deg inn i huset mitt helt fremme. Jeg er sulten. Jeg har ikke spist på en stund, så... Ja, men det er jo fint. Jeg bare ordner noe mat, og så blir du der. Ok. Ja. Bare... bli der, ok? Ok. Du kan ikke gå. Jeg er nødt. Skal du bare gå? Jeg tok vare på deg. Jeg fant deg og hjalp deg. Tok deg inn i mitt hjem, og skal du bare gå, hæ? Ok, vi kommer tilbake. Jeg lover ikke å stikke av. Ok. Går det bra med deg? Bare ta det med ro, jeg skal være snill. Kan du være så snill og slippe meg? Please, Ampere. Jeg er her for deg. Jeg er nødt til å gå. Du kan greit bare gå, for jeg gir ikke å ha en dritt under uansett. Hva du mener med det? Vil du være her? Ja. Du vet jeg ikke kan la deg gå. Nå kunne du stole på meg. Jeg vet jeg ikke er et hjem. Men vi skal oppleve verden i dag.
Admir om jeg skal være snill. Jeg kan ikke være sånn her mer.